Nå har vi norsk flytning, og vi har ingenting å gjøre, for vi er ferdig. Vi skal ha sånne prosjekt om at vi skal lage avis, men og det er veldig mye vi skal gjøre. Vi leser opp alt. Jeg er på gruppen med Caroline. Caroline, vis deg. Caroline! Caroline! Okay, vi skal ha det. Vet dere hva? Vi kan ha en liten konkurranse. Vi kan, for vi trenger navn til avisen vår. Ja, det var lurt. Pow! Ja. Nå kan dere finne på en navn til avisen vår. Det må være litt seriøst da. Det kan være litt morsomt da. Vi heter Caroline og Martine, hvis dere vil ha noe med det å gjøre. Hei Camille! Tid! Men jeg orker ikke å beskje. Ja. Da kan dere legge inn en kommentar på under denne videoen her. Også den som vinner. Den vinner. Vi må ha det står ære å ha med i avisen vår. Ja, vi skal ha en liten... Da kommer du i avisen vår. Ja, helt side. Du kan lage tegneserier om det. Nei, men vi skal ikke gjøre det. Eller vi kan legge et bilde eller noe i avisen som takk for hjelp. Kan hende jeg finne på noe annet da? Som premie, men det får vi se. Lykke til! Ha det!